Anvendt statistikk. Vi begynner nå på kapittel 9, nemlig hypotesetesting, og det første vi skal se på er motivasjonen bak hypotesetesting. Hypotesetesting det deler vi opp i to. Det ene er noe vi kaller H0, som er da nullhypotesen. Og alternativet er det vi kaller H1, som er da alternative hypotesen. Altså H0 og H1. La oss gå rett på et eksempel på det med hypotesetest for det tilfellet når vi ser på effekten YI av et legemiddel, om du da blir frisk eller ikke. Vi hadde et forsøksrekke og et utvalg på. Så gjorde vi et utvalg på 100 pasienter. Vi hadde noen forsøksvariabler. De kalte vi YI. Og det var effekten av legemiddelet på pasient nummer I. Der gjorde vi også noen eksperiment, noen forsøk, og resultatet ble da dette her, som var effekten av legemiddelet for de 100 pasientene. Vi regnet ut også noen nøkkeltall basert på disse 100 observasjonene her. Vi regnet ut den gjennomsnittlige effekten Y bar, for å da hadde realiseringen av estimatoren Y hatt, med de små y-ene her nå. Små y-ene er altså de verdiene vi har fra tabellen her. Og det var da gjennomsnittet for estimatoren. En forventningsrest estimator er da gjennomsnittet. Og det kan vi finne ut, gjennomsnittet. Og da går vi hit og finner det. Og da fant vi at det var 0,8967, som var da realiseringen av den estimatoren y hatt, som er da gjennomsnittet, og som er da 0,8967. Legene sier at hvis du er mindre enn 85, hvis effekten er mindre enn 85, så anses du som ikke frisk. Hvis du er 85 eller mer, hvis effekten er 85 eller mer, da anses du som frisk. Det er det som sagt, det legene sier. Så la oss da spørre spørsmål. Er det nok bevis i datasettet, altså det datasettet som er sett på, til å påstå at forventninger, my, altså forventninger da, er større eller like 85? Altså, er det nok bevis i datasettet, og da er det altså dette vi tenker på når det gjelder datasettet, for å kunne påstå at forventninger er større eller ikke? Det er det spørsmålet vi ønsker å spørre oss selv. Løsning. Vi setter opp to hypoteser, det er såkalte nullhypotesen, H0, som er da at forventningen er mindre enn 85, og det kalles da nullhypotesen. Alternativt så ser vi på H1, og da er altså forventningen større eller like 85, så den kalles da den alternative hypotesen. Vi har da to muligheter for de to hypotesene som vi har sett på. Det ene er å beholde H0, altså vi beholder den her. Altså det finnes ikke tilstrekkelig bevis for at forventningen er større enn 85. Så hvis de ikke gjør det, så må vi beholde H0. Det er den ene muligheten. Den andre muligheten er å påstå H1 at det finnes tilstrekkelig bevis for at gjennomsnittet er større eller like 85. Og da sier vi at det er en andre alternativ, som er at det er nok bevis for at vi kan påstå H1, og det vil si at vi kan da forkaste H0. Det er da de to mulighetene vi har. La oss se litt nærmere på detaljene. Vi ønsker å designe en funksjon, og den kaller vi PSI. P-S-I, det er altså en gresk bokstav PSI. Og vi ønsker å designe en slik funksjon PSI, som er kun avhengig av forsøksvariablene X1, nei, Y1, Y2, helt opp til Y100 av de 100 pasientene som vi har. Og PSI, den skal da fortelle oss om vi skal beholde H0, eller om vi skal påstå den alternative hypotesen H1. Det er den egenskapen som vi ønsker at funksjonen PSI skal ha. Så hypotesetesten blir, som er da en funksjon, altså en hypotesetest er lik en funksjon som vi da kaller PSI,
som er da en funksjon av forsøksvariablene y1, y2 opp til y100, og som er slik at den er 1 dersom vi påstår hypotesen H1. Den er 0 dersom vi beholder nullhypotesen H0. Så husk på det her som en huskeregel, altså hvis den her er lik 0, så beholder vi H0. Hvis den der er lik 1, så påstår vi H1. Det er litt sånn enkel huskeregel som har, slik at vi forstår hva som tilsvarer 1 og hva som tilsvarer 0. Så i utgangspunktet så er det H0, og da må vi sjekke om det er tilstrekkelig bevis for å forkaste H0 og da gå opp, skal jeg si, da, til H1. Så kommer vi med et forslag til en hypotesetest, som er da psi 1, så vi har i totalt sett i det kurset her, og i kapittel 9, så skal vi se på to forslag. Den ene kaller vi da psi 1, og den andre kaller vi da psi 2, som vi skal se på senere. Men først nå, her og nå, så ser vi på psi 1, som er da en funksjon av forsøksvariablene y1, y2 og opp til y100. Og den er slik at den er 1 dersom gjennomsnittet av forsøksvariablene er større enn 85. Og den er 0 dersom gjennomsnittet av forsøksvariablene er mindre enn 85. Dette her er altså kun et forslag til hypotesetest, og jeg setter den i rødt fordi at det er litt som advarsel, fordi at vi skal senere konkludere med at den her er en mulig hypotesetest, men det er ingen god hypotesetest. Derfor skal vi få senere en psi 2, som er da bedre enn den her. Men det her er da som en innledning da, i forhold til motivasjonen til det her med hypotesetest. Så skal vi først se på en litt mer intuitiv naiv en, som ikke er så god, og så skal vi senere se på en bedre psi 2. Men først så ser vi på den da litt dårlige psi 1, som vi nå i håpet stemmer litt med intuisjon. Så senere, som sagt, så skal vi vise at psi 1 ikke er så veldig god. La oss se på hypotesetesten. Og det var altså den her som vi hadde da fra forrige side. Jeg bare tar med meg nå den fra forrige slide. Og da ser vi på noen nøkkeltall. Da vet vi at gjennomsnittet er 0,8967. Det fant vi jo ut tidligere når vi regnet ut gjennomsnittet, at det var 0,8967. Og hvis vi nå ser på en realisering av denne hypotesetesten, og realisering betyr sette inn tall. Så la oss gjøre en realisering av denne hypotesetesten psi 1. Og da husker vi på at gjennomsnittet er jo da, som vi har her, 0,8967, som er da større enn 85. Det er den grensen som legene har satt. Da ser dere at realiseringen, da er det ikke store y-er som står der, men det er små y-er som står der nå. Det betyr at vi da har gått fra variabler til tall. Og da setter vi inn tallene, som er altså hentet fra denne tabellen her nå. Da vet vi at den er 1, fordi at vi har at gjennomsnittet 89 er større enn 85. Og siden da her, når vi tar her y bar da, som er da lik 0,89, så ser vi at det er jo større enn 85, så da blir det en ener. Så da, med den psi 1 hypotesetesten, så ser vi at det er den eneren vi må velge, fordi at snittet 89 er større enn 85. Så konklusjonen blir at dataene og hypotesetesten psi 1 og den litt dårlige hypotesetesten psi 1, så kan vi påstå H1. Så er spørsmålet, og jeg bare skriver opp igjen den her, hypotesetesten psi 1 som vi hadde da fra forrige slide. Hvor sikre kan vi være på at konklusjonen er riktig? For vi konkluderte jo med H1 at vi faktisk da denne alternative hypotesen
var grunnlag til å påstå på grunnlag av hypotetetesten og datasettet vårt. Men hvor sikre kan vi være på at det faktisk er riktig konklusjon? Er psi 1 en god hypotesetest? For å svare på det, så må vi finne ut hvilke feile beslutninger vi kan ta. Og hvilke feile beslutninger vi kan ta, det er temaet i neste video. Så la oss da bare gjøre en oppsummering av denne videoen her, som dreier seg om hypotesetesting. Og da så vi at vi hadde disse to hypotesene her, og vi hadde denne hypotesetesten her, psi-en, som er en funksjon som sier om vi skal velge enerhypotesen eller nullerhypotesen. Så den hypotesetesten den deltes opp i to, da hadde vi da H0, som er da nullhypotesen. Det er det som er utgangspunktet, og det er der vi på en måte starter. Og da kan vi spørre spørsmålet, er det nok data, har vi nok bevis til å kunne se borti fra den der og hoppe på den andre. Men det betyr at hvis vi har da nullhypotesen, så betyr det at hvis hypotesetesten gir null, da beholder vi den. Den alternative hypotesen, som vi kalles da H1, dersom hypotesetesten da gir en ener, så betyr det at vi skal påstå H1. Så med andre ord, hypotesetesten den er altså en funksjon som gir oss enten en ener eller nuller, og hjelper oss da med å gi konklusjonen basert på det datasettet vi har. Men da må det to ting som må være på plass for at det skal være godt, som sagt. Det ene er at vi har et godt datasett. Og det andre er at vi må ha en god hypotesetest, en god psi, sånn som dette her nå. Og da er spørsmålet, har vi gode data og nok data? Og har vi da en god hypotesetest eller ikke? Det er spørsmålet, og det er det vi også skal forklare og se nærmere på i neste video.